vi Kvalbark, Yep. Karoline Sætre. Og Øyvind Novak Jensen. Ja, vi en kunstnerduo og et ektepar og foreldre. Vi både jobber sammen og lever sammen, og kunstnerskapet vårt baserer seg på sanking som metode for både matlaging og installasjonspraksis, vil jeg si. Vi jobber både performativt, men også skulpturer av forskjellig art. Vi bor i Trysil, ganske nære Sverige, et lite småbruk fra 40-tallet, hvor vi dyrker litt grønnsaker og jobber med kunst. Vi går jo nå fra en utstilling som har hatt titel Sløret mellom Brede og skogen, som var på et vis et første kapittel, tenker jeg på det som, en slags første sesong av et todelt prosjekt, hvor det neste, som skal åpnes i oktober, langsomt dvaler mot nye stråler av liv. Og de titlene har jo et poetisk tilsnitt, men sier også noe ganske konkret om naturen, og passerer på et vis kunstnerskapet vårt tematisk, vil jeg si. Titlen gjenspeiler jo en slags sammentrekning som har foregått i utstillingsrommet fra en ganske åpen installasjon med mye luft, også materialer fra naturen, men mot en mer komprimert installasjon hvor man inne i et rom og inne i et valgmodus. Jeg tenker jo at vi jobber ofte med en slags overordnet tematikk, eller en slags følelse for hvordan en utstilling skal være, og så drar materialene og prosjektet oss i retninger underveis, at vi ganske sånn dynamiske i forhold til hva som skjer. Det vil man kanskje se på installasjonen nå, at vi jobber intuitivt i rommet og ikke har en så streng planlegging da, i forhold til hvordan man bruker forskjellige materialer. Det ganske mange elementer som kan på en måte, alle liksom en del av installasjonen, men det ikke et sånt glorifisert objekt som liksom kunsten, og så liksom alt det andre ryddet bort til liksom sånn. Det likestilt på et vis, og det tenker jeg jo et aktivt valg og i de her begge de utstillingene som vi har lagt på Brønnmagasinet nå, at vi ikke opererer med titler på enkeltarbeider, at det en installasjon, og at det oppleves på en måte som en sammenheng med et rom, mer enn enkeltstående objekter i rommet da.